tar og fortsetter her på den serien som vi er i gang med om dette her med å forkynne evangeliet. Og hvis ikke du har fått med deg de tidligere episoderne, så kan du gå på menigheten.no. Der vil du finne alle de andre episoderne som vi har filmet. Og vi kommer ut til å legge de andre episoderne, de fortløpende episoderne, kommer ut til å bli lagt der. Samt en hel masse annen undervisning som du kan få der helt gratis. Så det vil jeg oppfordre deg til å gå til menigheten.no. Det vi skal se på i dette avsnittet, det er dette her med å følge Jesu eksempel. Når det kommer til dette her med evangelisasjon, eller dette med å snakke med andre mennesker om Gud. Jesus, han er jo vår store eksempel, han er jo vår mester, vi er hans disipler. Så klart derfor gir det mening å prøve å følge hans eksempel. Ikke bare når det kommer til evangelisasjon, men jeg tror faktisk når det kommer til hele vårt liv, så gjør vi smart i det å følge Jesu eksempel. Men akkurat i dette avsnitt så skal vi prøve å se på de ganger der Jesus møtte mennesker, enten hvor de oppsøkte han, eller hvor han oppsøkte de, hvor han snakker om, de med, om dette her med Gud, om frelse, for å prøve å legge merke til hvordan Jesus møter mennesker. Og det vi vil se er at Jesus har en ufattelig evne til å være både full av nåde og full av sannhet på samme tid. Og det er noe, det tror jeg er en veldig viktig nøgle for meg i dette her med evangelisasjon. Det å både være full av nåde og full av sannhet. Og vi skal ta og kikke på et par forskjellige episoder der Jesus snakker med mennesker for å prøve å finne ut hva vi kan lære av han når det kommer til hvordan han møtte mennesker. Det første eksempelet, det er den rike unge mannen. Og det kan du lese om blant annet i Markus kapittel 10, vers 17-22. Det står jo gjengitt i Lukas. Men i Markus kapittel 10, 17-22, så kan du lese om den rike unge mannen. Vi skal ikke lese hele det avsnittet nå, men jeg vil bare plukke ut en del ting, så kan du heller lese det avsnittet selv. Det vil jeg oppfordre deg til å gjøre. Men jeg skal bare ta og plukke ut en del, kan man si, vers fra dette avsnittet. Det vi ser i dette tilfellet, det er at det er en mann som kommer til Jesus, en rik ung mann, som kommer til Jesus og sier, «Gode mester, hva skal jeg gjøre for å arve evig liv?» Og det er klart at enhver evangelist vil ha elsket å få et sånt spørsmål. Jeg mener, det er akkurat det spørsmålet vi vil ha. Hva skal jeg gjøre for å få evig liv? Og veldig mange evangelister i dag, eller veldig mange kristne i dag, de vil ha vært veldig kjappe til å bare si, ja, du skal bare be denne her bønnen, bare gjenta etter meg, og så er den saken løst. Men Jesus, han har faktisk en helt annen, han tar en helt annen inngangsvinkel til denne mannen. Faktisk en veldig annerledes inngangsvinkel til denne mannen. Noen vil nesten si at ja, men Jesus han var nesten på grensen til å være frekk, til å være avvisende mot denne mannen. For det vi ser er at denne mannen han kommer til Jesus, og han sier, «Gode mester, hva skal jeg gjøre for å arve evig liv?» Og Jesus bare svarer tilbake, «Ja, men hvorfor kaller du meg god? Det er kun en som er god, og det er Gud.» Nå tror jeg at Jesus han kunne ha sagt ja, for Jesus er både Gud og menneske. Men jeg tror Jesus prøvde å poengtere, jeg tror Jesus så at denne mannen han henvendte seg til Jesus, ikke som Messias, ikke som frelseren, ikke som Gud, men han henvendte seg til Jesus bare som en god mester. Og der ønsket Jesus å poengtere at det finnes kun en som er god, og det er Gud. Og det ser vi jo senere i denne her historien, at her rører faktisk Jesus med litt av denne mannens hovedproblem. Så Jesus sier til denne mannen, «Hvorfor kaller du meg god? Kun en er god, det er Gud.» Og så sier Jesus til denne mannen, du kjenner budene, følg budene. Og så nevner han, håper jeg, det her med at du skal ikke slå ihjel, du skal ikke bryte ekteskap, du skal ikke stjele, du skal ikke vitne falskt, du skal ikke bedra noen, du skal hedre din far og din mor. Og så kommer denne mannen med en veldig avslørende uttalelse. Fordi da sier denne mannen, ja, men alt dette har jeg holdt, helt siden jeg var ung. Og det er nesten som om Jesus sier, nå virkelig, har du holdt budene helt siden du var ung? Og så ser vi at det neste Jesus sier, at ja, men en ting mangler du. Gå og selg alt det du eier, og gi det til de fattige.
Jeg tror ikke Jesus var ute etter denne mannens penger. Men jeg tror Jesus var ute etter å prøve å avsløre denne mannens selvrettferdighet og kjærlighet til penger. Fordi denne mannen, han hadde først sagt at ja, men budene, ja, men de har holdt helt siden jeg var ung. Og det er nesten som om Jesus sier, nå virkelig har du holdt alle budene. Hva med det første budet? Du skal elske Herren din Gud av hele ditt hjerte, av all din forstand, av all din kraft, og de neste som deg selv. Hva med det budet? Hva med å gå og selge alt du eier og gi det til de neste? Gi det til de fattige? Og plutselig så var det noe som stakk i denne mannens hjerte. Fordi plutselig så kjente denne mannen, oi, jeg kan ikke selge alt det jeg eier. Det er jo mine penger, jeg kan ikke bare gi de til de fattige. Det egentlig Jesus avslørte, det var at denne mannen hadde ikke holdt budene. Det var det første, jeg håper å si, som Jesus avslørte. Og han avslørte at denne mannen var faktisk ikke så god som det han kanskje egentlig trodde han var. Så kan vi spørre, ja, men hvorfor i all verden gjør Jesus dette? Jeg tror ikke Jesus prøvde å være dømmende overfor denne mannen. Faktisk så står det at han fikk denne mannen kjær. Så Jesus ønskte virkelig å hjelpe denne mannen. Men det var noe som måtte på plass før Jesus kunne gi evig liv til denne mannen. Og det var at denne mannens egenrettferdighet, denne mannens kjærlighet til penger, Jesus måtte ta tag i det før han kunne gi denne mannen evig liv. Før tilgivelse så må det være en omvendelse. Og før denne mannen kunne se sin egen synd, så ville han ikke virkelig omvende seg. Og når han ikke virkelig ville omvende seg, så kunne det heller ikke bli gitt noe tilgivelse. Så det vi ser er at Jesus, han prøver ikke å dømme denne mannen. Han prøver ikke å være frekk mot denne mannen. Jesus prøver ikke å være arrogant, men Jesus forstår at før jeg kan hjelpe denne mannen, så må jeg først prøve å åpne hans øyne, sånn at han ser sin egen situasjon, at han faktisk ser at jeg er kanskje ikke så god som det jeg trodde jeg var, at denne mannen ser, å, jeg har faktisk syndet, jeg har ikke alltid klart å holde budene, jeg trenger faktisk tilgivelse, jeg trenger nåde. Interessant å si at denne mannen kommer og spør Jesus, hva skal jeg gjøre for å arve evig liv? Han kommer ikke til Jesus og sier, hvordan kan jeg få nåde? Det er fordi at denne mannen, han trodde egentlig hans behov var evig liv, men hans første behov, det var faktisk å få nåde. Men det så ikke denne mannen på grunn av hans egen rettferdighet. Det som er interessant å legge merke til er at Jesus kommer ikke med en voldsom dundrans, dommedags, fire and brimstone preken til denne mannen om at du er en synder, og du er ikke så god som det du tror du er, du kommer til å havne i helvete. Jesus kommer ikke med noen voldsom dommedags preken til denne mannen. Men han er veldig direkte med han allikevel når det kommer til at denne mannen faktisk har noen ting som han må få på plass før han kan få evig liv. Det vi ser, det er at måten som Jesus, kan man si, prøver å kommunisere dette til denne mannen, er ved å stille han spørsmål. Han sier, okay, gå og selg alt det du eier. Kan du gå og selge alt det du eier og gi det til de fattige? Det som skjer i dette øyeblikk, det er at denne mannens hjerte begynner å fordømme seg selv. Jesus, han sier ikke til denne mannen, å, jeg kan se at du har penger til Gud, og hvis ikke du omvender deg for å ha penger til Gud, så kommer du til å havne i helvete. Det er ikke det Jesus gjør. Han stiller mannen et spørsmål. Han kommer med en uttalelse som får denne mannen til å begynne å ransage sitt eget hjerte, der denne mannen ser, oi, jeg elsker penger mer enn jeg elsker min neste. Jeg elsker penger mer enn det jeg ønsker å adlyde Gud. Så på samme tid som Jesus er veldig direkte med denne mannen, så ser man at han gjør det på en måte. Han kommer ikke med en voldsom dømmende finger, men han unnlader allikevel ikke å peke på denne mannens problem.
Et annet eksempel, det er kvinnen ved brønnen i Johannes kapittel 4. Her, det er i Johannes kapittel 4, vers 3-26. Der kan du lese denne beretningen om kvinnen ved brønnen. Og der vil jeg også oppfordre deg til å lese hele beretningen. Men vi skal ikke ta oss tid til å lese det nå, men det kan du gjøre selv. Johannes 4, 3-26. Det vi ser her, det er at disiplene de har gått inn til byen for å kjøpe noe mat, og Jesus han blir igjen, og så kommer det en kvinne som skal hente noe vann ved brønnen. Og her ser man at Jesus igjen er utrolig dyktig i dette her med å snakke med mennesker. Faktisk så ser vi her at Jesus begynner med noe helt hverdagslig. Han spør denne kvinnen, har du noe vann? Kan jeg få noe vann av det? Med andre ord, han begynner med noe helt hverdagslig. Og der tror jeg veldig mange kristne har mye å lære når det kommer til dette her med at vi trenger ikke alltid å begynne med en hel masse, håper å si, du trenger å omvende deg, og Jesus er den eneste veien til Gud, og det ene og det andre. Det er helt ok mange ganger å bare begynne å snakke om noe helt hverdagslig. Samtidig så ser vi at Jesus han er veldig bevisst på, hvorfor han har denne samtalen med denne kvinnen. Så det går ikke lang tid før han begynner å dreie samtalen inn på noe åndelig. Men som en god fisker så bruker han agn for å prøve å lokke denne kvinnen til å bite på krogen. Sånn at når han snakker med denne kvinnen, så begynner han å si at om du hadde kjent Guds gave og visst hvem det er som ber deg om å drikke, da hadde du bedt han, og han hadde gitt deg levende vann. Så det egentlig Jesus gjør her, det er at han prøver å hive ut et agn for å se om hun griper agnet, levende vann. Og hun forstår det ikke sånn helt med det samme. Så Jesus, kan man si, fortsetter å spille litt på dette agnet, for å prøve å få inn i en samtale. Så han fortsetter med å si, den som drikker av dette vann blir tørst igjen, men den som drikker av det vann jeg vil gi, skal aldri mer tørste. For det vann jeg vil gi, blir i ham en kilde som veller fram og gir evig liv. Sånn at, på en måte, Jesus, selv om han begynner samtalen med å snakke om hverdagslige ting, så er han helt bevisst på hvor han ønsker at denne samtalen, kan man si, skal bli dreid hen. Og etter hvert så ser man at denne kvinnen, hun begynner å bite på krogen, og de begynner også å snakke litt. Og det er et veldig Jesus, han sa til disiplene at de skulle følge han, og så skulle de bli menneskefiskere. Og du vet, enhver fisker, han forstår det at for at en fisk skal bite på krogen, så trenger han å bruke agn. Han trenger å, kan man si, få i gang en samtale. Det kan være alle mulige ting. Om du er en musiker, så kanskje du begynner å snakke om musikk. Om du er interessert i data, så kanskje du begynner å snakke om data, eller et eller annet. Det er mange ting som du kan bruke som agn, men veldig ofte så er det godt å begynne å snakke om hverdagslige ting, men samtidig være bevisst på at du ønsker å dreie samtalen inn på noe åndelig. Når denne kvinnen, håper jeg, begynner å bite på krogen og sier, ja, men jeg ønsker å ha dette vannet, så ser man at Jesus, nå begynner han å bli litt mer direkte. Fordi når han hadde fanget kvinnens oppmerksomhet, så sier han, gå og hent din mann og kom så hit. Og det er klart at Jesus, han visste, jeg tror Jesus visste veldig godt, at denne kvinnen ikke hadde noe mann, eller at dette her var et ømt punkt for denne kvinnen. Og igjen så prøver ikke Jesus å være frekk eller uhøflig, men Jesus, han ønsker å gi evig liv til denne kvinnen, men han forstår at jeg må bringe henne til det punkt hvor hun faktisk forstår sitt eget behov av frelse, før jeg kan gi henne frelse. Så Jesus sier til denne kvinnen, gå og hent din mann. Og da kommer jo denne kvinnen, og hun tenker, dette her skal vri meg fint unna. Så hun sier, ja, men jeg har ikke noen mann. Og du vet, her kunne Jesus,
har kommet med en voldsom dundrans. Du er en løgner, og du er en ekteskapsbryter, og jeg kan se at du har hatt 5 menn, og det ene og det andre. Men vi ser Jesus faktisk på en veldig delikat måte. Faktisk, han roser denne kvinnen for å si sannheten. Han sier, ja, det er riktig. Wow, du talte sant. Det er godt, du har ikke noen mann. Fordi at du har egentlig hatt 5 menn. Og han du har nå, han er faktisk egentlig ikke din mann. Og jeg vet ikke hva som foregikk inn i denne kvinnes hjerte akkurat der og da. Men det er klart at her plutselig så oppdager hun at, wow, oi. Her er det en som vet litt mer enn kanskje det bare overfladen forteller. Og det som er fantastisk med denne historien, det vi ser hvordan Jesus evner å være full av nåde og full av sannhet på samme tid. Og hvordan Jesus arbeider sammen med den hellige ånd i det at han bruker et kunnskapsord for å nå inn til denne kvinnens hjerte. Og det tror jeg er veldig viktig. Helligåndens gave tror jeg Gud har gitt oss for å nå mennesket, kunnskapsord, det profetiske. Jeg tror det er redskap som Gud har gitt oss, helbredelse. Folk blir ikke frelst om å bli helbredet, men jeg tror det er redskapet som Gud har gitt oss, sånn at når vi forkynner evangeliet, så har vi noen redskaper med oss som kan være med å åpne hjertet. Så det vi ser her, det er at han ber denne kvinnen hente sin mann. Hun sier, ja, men jeg har ikke noen mann. Jesus sier, ja, men det er riktig, fordi at du har hatt 5 menn, og han du har nå, han er egentlig ikke din. Så vi ser at Jesus er, kan man si, veldig skarp uten å være fordømmeren. Han er veldig direkte, men på en veldig fin måte. Fordi Jesus hadde ikke noe, Jesus ønsket ikke å dømme denne kvinnen. Jesus ønsket å bringe frelse til denne kvinnen. Men før han kunne bringe frelse, så trengte han å bringe denne kvinnen til det punkt hvor hun forstod sitt eget punkt. Det som er jo interessant, om Jesus hadde sagt til denne kvinnen, å, du er en synder, å, du er en løgner, du er en ekteskapsbryter, så hadde det vært, kan man si, en veldig dømmende måte å møte denne kvinnen på. Det Jesus i stedet gjør, han bruker et spørsmål. Så han spør denne kvinnen, gå og hent din mann. Og det som skjer i det øyeblikket, det er ikke at Jesus fordømmer denne kvinnen, men det er at denne kvinnens hjerte begynner å dømme kvinnen selv. Så i det øyeblikket som Jesus bruker et spørsmål, så er det hennes eget hjerte som begynner å fordømme denne kvinnen. Og da skjer det at kvinnen plutselig blir veldig religiøst interessert. Så hun begynner å snakke om at jødene tilber der, men vi tilber der. Og det er klart, her hadde mange kristne, de hadde havnet i en voldsom teologisk debatt akkurat her. Men vi ser Jesus, han er ikke ute etter en teologisk debatt. Så han veldig kort avrunder, kan man si, denne her teologiske debatten med å si at tro meg kvinne, den time kommer da det hverken er på dette fjellet eller i Jerusalem der skal tilbe far. Dere tilber det dere ikke kjenner, vi tilber det vi kjenner, for frelsen kommer fra jødene. Men den time kommer, ja, den er nå, da de sanne tilbedere skal tilbe Faderen i ånd og sannhet. Sånn at vi ser, denne kvinnen begynner å snakke om religiøse ting og kanskje teologiske ting, men Jesus bare avslutter det veldig fort og så kommer med en påstand, fordi han ønsker ikke å bli dratt inn i en teologisk debatt om jøde eller ikke jøde, eller tilbede på det fjellet, eller tilbede på det fjellet. Så Jesus veldig fort avslutter den, og det tror jeg vi kan lære veldig mye av. Når vi er ute for å kjenne evangeliet, så er ikke vi ute for å vinne en teologisk debatt. Da er vi ute for å bringe folk til Jesus. Vi er ute for å bringe folk til et personlig møte med ham. Og når folk bare får et personlig møte med Jesus, så er det veldig mange andre teologiske ting som vil falle på plass helt av seg selv. Når vi leser gjennom det andre historien, for eksempel i Johannes 8, vers 1-11, så kan du lese om en kvinne som blir grepen på fersk gjerning i hor. Sakkeus, et annet i Lukas kapittel 19, så kan du lese om Sakkeus. Det er mange andre situasjoner som du kan lese om i evangeliene, der Jesus møter mennesket.
Og det vi ser, det at Jesus, han har et prinsipp når han møter mennesket. Og det prinsippet ønsker at du skal legge merke til, det at Jesus, han gir nåde til de ydmyke, men han gir lov til de stolte. Han gir de ydmyke nåde, men de stolte, de får ikke mye nåde ifra Jesus. Så for eksempel i Johannes 8, vers 1-11, så har vi en historie der en kvinne har blitt grepen på fersk gjerning i hor, og fariseren, de står bare klar til å steine denne kvinnen. Og de sier, ja, men loven krever at hun skal steines, og Jesus, det virker nesten som han ignorerer fariseren og bare begynner å skrive på jorda et eller annet, og mange har spekulert i hva i all verden hva han skrev der på jorda. Og de prøver å presse på, ja, men loven sier hun skal steines, hva sier du? Men du vet, Jesus, han var ikke ute etter å dømme folk. Han var ikke ute etter å dømme denne kvinnen. Men det vi ser i Johannes kapittel 8, vers 1-11, om denne her kvinnen som ble krepet på fersk gjerning i hor, det er at Jesus møter hun veldig annerledes enn det han møtte den rige unge mannen. Den rige unge mannen fikk ikke veldig mye nåde av Jesus. Der var det å hoppe og si, du må holde loven, gå og selge alt det du eier. Denne kvinnen her ser man at Jesus har en helt annen holdning. Så han sier til de her fariserene at, ja, men den som er uten synd, kan kaste den første stein. Og jeg vet ikke, kanskje det Jesus begynte å skrive på jorda, han begynte å skrive enkelte synder, og når fariserene ser det til så sin egen synd der, så begynte de å tenke, hva er det som skjer her? Så det står faktisk at de her fariserene og skriftlærde, en etter en, så begynte de å trekke seg bort. Fordi at de visste godt at de var ikke uten synd. Til sist så er Jesus alene med denne kvinnen. Og i det øyeblikk så tror jeg kanskje denne kvinnen forstod, oi, Jesus, han er faktisk uten synd. Han kan faktisk kaste den første steinen. Men da er det Jesus sier til denne kvinnen, heller ikke jeg fordømmer deg, gå bort og synd ikke mer. Så det vi ser i Jesu møte med mennesket, det er at han er full av nåde over de som har en ydmyk holdning. De som ser sitt eget behov for frelse, de får masse nåde fra Jesus. Men de som tror at de er gode nok, de som har selvrettferdighet, der ser man at Jesus, han bruker loven for å prøve å, kan man si, nå inn for å åpne deres øyne for deres egen behov for frelse. Sånn at den rige unge mannen, der ser man at Jesus, han begynner å snakke om å selge alt du eier, for å prøve å nå inn til det, kan man si, for å prøve å la denne mannen få se at, oi, jeg har faktisk ikke holdt alle budene. Når det kommer til kvinnen med brønnen, så ser man at Jesus, han begynner å snakke om ekteskapsbrudd. Fordi han visste at dette var et punkt hvor denne kvinnen trengte å omvende seg. Når de omvendte seg, så var Jesus rask til å gi nåde. Den rige unge mannen, det står faktisk at han gikk bedrøvet bort. Og du vet, mange kristne, de hadde løpt etter denne rige unge mannen og sagt, nei, men på en måte, hvis du bare gir det til Jesus, så kommer du til å få 100-fold igjen, eller at, kanskje halvparten, det er nok. Men Jesus gjør ikke det. Han lar faktisk denne mannen gå sin egen vei, og han prøver ikke å stoppe han. Fordi Jesus, selv om Jesus ønskte å gi evig liv til denne rige unge mannen, så visste han at før denne mannen innser sin egen synd, før denne mannen er villig til å omvende seg, så kan ikke han få gitt evig liv. Denne kvinnen som var grepen på fersk gjerning i hor, i Johannes 8, hun visste allerede veldig godt at hun var en synder. Loven hadde allerede dømt henne, så hun kunne veldig godt se sin egen synd. Derfor behøvde ikke Jesus å begynne å peke, du er en ekteskapsbryter, det er alvorlig synd. Nei, Jesus visste at loven hadde allerede gjort sitt verk i denne kvinnens hjerte. Så derfor begynner ikke Jesus å snakke om hvor forferdelig det er med ekteskapsbrudd til denne kvinnen. Jesus bare kommer med nåde og sier, heller ikke jeg fordømmer deg, gå og synd ikke mer. Når vi møter mennesker,
så tror jeg det er viktig at vi følger samme prinsipp. Når mennesket er brutt, når mennesket virkelig kommer og de er sønderknust, og de virkelig ser sitt eget behov for frelse, da trenger ikke vi å komme og gi dem lov. Fordi at da har loven allerede gjort sitt verk i deres hjerte. Men når vi møter mennesker som egentlig tror at de er ganske ok, og at de er ganske gode mennesker, så trenger vi å bruke loven for å være med og forberede deres hjerte på å ta imot nåde. Og før de virkelig ser sitt behov av nåde, så vil de heller ikke søke nåde. Før de virkelig ser sitt behov av nåde, så vil heller ikke nåden bety så mye for dem. Kvinnen som var grepen på fersk gjerning i hor, når hun fikk nåde, så betydde nåden liv eller død for henne. Fordi hun så sin egen situasjon. Og det er det vi ser med Jesus, det er at hans prinsipp, det var at han kom, de som hadde blitt mye tilgitt, de ville elske mye. Og derfor ser man at Jesus, han var frimodig med å peke på menneskets synd, men han gjorde det på en god måte, han gjorde det på en høflig måte, men han holdt seg ikke tilbake fordi han visste at for at de skal virkelig sette pris på nåden, så behøver de også å se sitt eget behov for nåde. Og det tror jeg er et prinsipp som vi også kan lære veldig mye av. At de ydmyke for nåde, de stolte, der må vi bruke loven for å være med og forberede deres hjerte, åpne deres øyne, sånn at de kan se sitt eget behov for frelse. Og det skal vi også se litt på i neste avsnitt, hvor vi skal se litt helt konkret på hvordan vi kan bruke loven sånn som Jesus brukte den, sånn som de første kristne brukte den. Hvordan vi kan bruke loven, ikke som et redskap til frelse, men som et redskap som kan være med å åpne menneskets øyne, sånn at de ser sitt eget behov for frelse. Og når de ser sitt eget behov for frelse, så blir det jo mye lettere å søke frelse.